Jeg heter Johan Solberg, og jeg er født på Kolbu på Toten i 1922. Jeg gikk på gymnaset på Gjøvik. Det var i 1942-44 og skulle ta eksamen artium. Og i den tiden der så kom jeg inn i motstandsarbeidet. Det var en Milorg-gruppe som het Etterretningsvesenet. Jeg bodde da på Raufoss, og der var det jo ammunisjonsfabrikk. Så jeg skulle da holde øye med transporter ut og inn av fabrikken for eksempel, og andre ting som måtte være av interesse. Og det skulle da sendes via kanaler til England. Den 11. mai 44, da holdt jeg på med eksamen artium. Og da ble en kamerat av meg arrestert. Og det var meningen at jeg skulle, jeg oppsøkte da min overordnede, og vi ble enige om å stikke av. Vi skulle da møtes oppe på Nå ble det borte. Solihøg da. Solia. Men så skulle jeg hjem. Jeg hadde jo sykkel, så jeg skulle hjem og så ta med meg litt niste. Og mens jeg da var hjemme, så kom Gestapo og arresterte meg. Så var det 3 uker harde forhør på Lillehammer. Og så var jeg på Hamar et par måneder. Og så den ca. 1. august så ble jeg overført til Grini. Den 10. august så ble jeg ropt opp sammen med 44 menn på kveldsappellen at da skulle vi gjøre oss ferdig til transport dagen etter. Og da var det 44 menn, og så var det også 18 kvinner som skulle være med på den turen. Tidlig om morgenen så ble vi da lastet om bord i en lastebil med presenninger og kjørt ut til en båt som lå ute på Akershusbrygga, og kom ombord der. Og ned i rommene, der var det noen brisker med halm, slik at det skulle være det stedet hvor vi skulle oppholde oss mens vi var ombord. Tredje dagen på morgenen så vi hadde jo anledning til å gå opp på dekken når båten var i Romsjø. Så vi var oppe på dekket der, og så vi at båten holdt på å gå i ring i en stor bukt. Og så var det en by innenfor. Og vi visste jo ikke hvor vi var. Men så hadde vi en som hadde vært sjømann. Og han kunne fortelle at det der var Danzig. Og så ut på dagen så kom vi jo da på land. Og der var det da en lastebil med presenninger som alle damene ble sendt ombord i. Og så skulle vi andre da vente. Så vi satt der i en park med vakter omkring oss og ventet. Så det gikk vel 4-5 timer, og så kom den der lastebilen igjen. Og da skulle vi være med den. Og da ble det jo nok så trangt.
det var så trangt at ikke alle sammen kunne holde begge beina på gulvet samtidig. Og jeg var den siste som kom på. Og så var det en svartkledd vaktsoldat som kom og kløv opp etter meg og satte seg på lemmen bak meg. Og så trakk han sin pistol og satt i siden på meg og forkynte at hvis det blir noe bråk inni den bilen her, så er du den første. Det var jo ikke til å unngå at det ble en del bråk inni bilen. For det var trangt, og det var jo presenninger på alle sider, så det ble fryktelig varmt. Og så ble det en del knuffing. Og hver gang så fikk jeg et dytt i siden av den pistolen. Og så måtte jeg da be pent om at de skulle holde seg i ro inne i bussen der, i lastebilen. Så skulle vi over Veiksel på 2 steder, og der var det en primitiv pram som vi kom over på. Og der hørte vi vaktene gikk rundt der, og så var det jo umulig at det ikke ble noen kuler på den presenningen der da. Og så slo de med børsekolben på de kulene der. Og da lo de rått når de hørte skriket fra han som fikk slaget. Og sent på kvelden, ved 10-11-tida kanskje, så kom vi til Stutthof. Og i det vi skulle marsjere inn porten der, så møtte vi damene. Og da var det en av jentene som skrek over til oss: «Nå er vi kommet til helvete!»